har med gamle trebygg, en fargegata og en magisk historie. Fra sild til olje, fra mørkt til livlig og ikke minst den berømte dialekten vår. Og vi har mye å tilby, men vi må ikke glemme de små tingene. Måken som sitter oppe på hatten til Alexander Kielland-statuen i byen. Byfang som sykler rundt og rekker tommer. De rare hjermene rundt omkring i byen. Naturen som er ett skritt under. Gatekunsten av de små byggmennene rundt omkring i gatene. Det handler ikke bare om de store tingene.